Tusen takk for invitasjonen til å komme hit i dag og si noen ord, og ikke minst kanskje delta litt i ordskiftet etterpå. Jeg veldig glad for å være her, ikke minst sammen med alle dere som med på å forme hvordan Norge utvikles. Vi jo i en verden som mer uforutsigbar enn på lang tid. Vi rammes også av en større usikkerhet, krig og klimaendringer og uro legger føringer for hvordan vi som land må forvalte fellesskapets ressurser. At vi en liten, åpen og sårbar økonomi gjør konsekvensene større, og valgene vi tar blir viktigere. Både her hjemme og internasjonalt så opplever vi et økende engasjement knyttet til matsystemene våre. Det har blitt tydelig for stadig flere at veien til matsikkerhet ikke går gjennom handelspolitikk alene, men i enda større grad gjennom å ta vare på egen matproduksjon. Når kriser rammer og forsyningslinjer blir brutt, så må vi ha en beredskap for å sikre mat til egen befolkning. Derfor så må vi verne om de grunnleggende verdiene i samfunnet vårt, samtidig som vi utvikler oss i møte med komplekse utfordringer. Landbruket er hverken en museumsvokter eller en øde øy i denne brytningstida. Vi både kan, vil og må samarbeide. Og da kommer det vel neppe som noen stor overraskelse at jeg mener at de norske bønder har en avgjørende rolle å spille. Å produsere mat til egen befolkning er et lands rett, men det er også en plikt og en nødvendighet. Det er også noe av det viktigste vi kan bidra med for internasjonal solidaritet. Å sikre tilgangen til nok, trygg og ernæringsmessig riktig mat, det er et felles ansvar for alle politiske partier, for dagligvarekjedene, for næringsmiddelindustrien, og ikke minst for oss som produserer maten. Så spørsmålet da, blir norske bønder satt sjakkmatt? Og hvordan skal vi balansere miljøhensyn mot behovet for økt selvforsyning? Det spørsmålet har jeg blitt bedt om å svare på. Og da tror jeg må advare mot at det kan bli et par sjakkmetaforer med den overskriften. Av alle de utallige åpningsteoriene som finnes i sjakken, så handler faktisk alle sammen om hvordan man kan bruke bøndene for å oppnå en fordelaktig posisjon. Og selv om bøndene hver for seg, så blir jo vi regnet for å være sånn relativt svake brikker, så er det jo nettopp bondestrukturen som er helt avgjørende, av strategisk avgjørende betydning for spillets gang og ikke minst utfall. Og av og til så tror jeg vi som driver i næringen kan oppleve at landbrukspolitikken er litt som et sjakkspill, der de politiske partiene i varierende grad ser verdien av å beholde bøndene på brettet. Men for oss som produserer mat, som hver dag søker etter løsninger som litt bedre, og som skaper verdier ut fra ressursgrunnlaget vårt, med en klar bevissthet om hvor vi kommer fra og hva vi ønsker å gi videre, så rammevilkårene som legges gjennom politikken direkte utslagsgivende for hvordan vi velger å innrette oss på vår egen gård. Samlet sett summen av de små og store valgene som bønder over hele landet tar for sin gård, resultatet av landbrukspolitikken. For matproduksjon i Norge, det en politisk næring, og slik det, slik må det være. Norsk selvforsyningsgrad korrigert for import av fôr, det sånn ca. 40%. Og så vedtok Stortinget nå i våres at den skal øke til 50%. Det ikke noe tvil, det innebærer et kjempeløft for norsk matproduksjon. Men så det etter mitt skjønn ikke noe alternativ at vi da samtidig trykker på pauseknappen i klimaarbeidet. For det få om noen andre næringer som påvirkes av naturen slik landbruket gjør. Enten det tørke eller flom, eller et endret vekstsesong som gjør at norske plommer blir modent litt før tollvernet slår inn, betyr ganske mye for oss. Norsk landbruk ved Norges Bondelag og Norsk Bonde- og Småbrukerlag inngikk i 2019 en klimaavtale med Erna Solberg og hennes regjering. Også den nåværende regjeringen så legger jo den klimaavtalen med tilhørende klimaplan til grunn, og det bred politisk enighet om at vi skal sitte som næring i førersetet og definere og ikke minst iverksette de klimatiltakene som virker, uten at det reduserer norsk matproduksjon og selvforsyning. Og så det sånn, de fleste av dere har sett det og vet det, og har reist rundt i landet, og ser det at Norge det et grasland, og husdyrholdet og fortsatt vil være bærebjelken i sysselsetting,
verdiskapning og bosetning i landbruksnæringen. Det er husdyra som sikrer landbruket, opprettholder foredlingsindustri og bidrar til bosetting over hele landet. Men brorparten av økningen i produksjonen fremover, økningen i selvforsyning, det må komme innenfor planteproduksjon. Korn, grønnsaker, frukt og bær. Fremover så må vi jobbe mer for å produsere mer planter. Og det betyr at vi må løfte jordbruk i ordets egentlige forstand. Hvordan dyrker vi jorda? Og hva får vi ut av? Og vi skal øke produksjonen. Ikke gjennom ukritisk bruk av innsatsfaktorer, men vi må spille på lag med jorda, gjennom god agronomi, gjennom presisjonsjordbruk, planteforedling og sortsvalg tilpasset et nytt klima. Her ligger nøkkelen både til å øke selvforsyningen og å møte klimaendringene. Jordbruk under nye forhold, det fordrer nytenkning, og vi allerede der i dag at endrede værmønstre og klimatiske forhold gjør at vi ikke bare kan lene oss på gammel kunnskap og erfaring. Dette bringer meg jo over på et av de viktigste grunnene til at vi her i dag. Hvordan kan landbruk og industri jobbe sammen for å finne de beste løsningene? For vi vet at innovasjon og utvikling skjer best når vi samarbeider. Vi vet også at samfunnet i stort og landbruket står i fare for å mangle både fagfolk og arbeidskraft i fremtiden. Samtidig som kunnskapstilfanget og kompetansebehovet øker. Det betyr at vi nødt til å jobbe smartere og skape samarbeid på tvers av sektorer. Og her spiller jo for eksempel Yara og andre aktører i næringslivet en viktig rolle. Så må vi ha en politikk som stimulerer mulighetsrommet for utvikling innenfor landbruket. Vi vil ikke bare slåss for å opprettholde det bestående, vi vil skape fremtiden. Og da trenger vi verktøy, forutsigbarhet og vilje til å sette landbruket høyt på agendaen. Den norske landbruksmodellen den bygger jo som kjent på fire pilarer. De økonomiske virkemidlene, som i stor grad fastsettes gjennom jordbruksforhandlingene. De juridiske virkemidlene, som blant annet omfatter konsesjons- og eiendomsregelverk. Og ikke minst markedsregulering og importvern. Og så er det sånn at en svekkelse av hver og en av disse pilarene, det innskrenker mulighetsrommet for å drive landbrukspolitikk. Det er derfor helt avgjørende at vi bruker prosenttoll når det gir best beskyttelse, at vi har en samvirkebasert markedsregulering, og ikke minst at vi tar vare på matjorda, både gjennom jordvern, men også flomsikring. Og vi må bruke jordbruksavtalen, kanskje i enda større grad i årene som kommer, til å stimulere tiltak som sørger for bærekraftig produksjon i hele landet. Men felles for de landbrukspolitiske målene, som tross alt det ganske stor enighet om, det at bonden ofte det viktigste virkemidlet for å nå målet. Så når da spørsmålet kommer opp, hvorvidt norske bønder blir satt sjakkmatt i krysspresset mellom ulike mål i landbrukspolitikken, så må du i hvert fall da likevel huske på at bonden det hele spillets sjel. Det ikke bonden som blir satt sjakkmatt i et sjakkspill. Det når kongen settes matt at spillet tar slutt. Og kongen i dette her selvfølgelig staten, som risikerer å sette seg selv sjakkmatt om den mister bøndene på veien. Enten det være seg gjennom hasardiøs offerspill eller regelrette tabber ved at man ikke klarer å analysere situasjonen godt nok eller tenke mange nok trekk fremover. Derfor så mener jeg at det kan ikke være sånn at spørsmålet hvordan vi skal balansere miljøhensyn og målet om selvforsyning som om de var motsetninger. Spørsmålet må være hvordan vi i fellesskap kan utforme politikken på en sånn måte som setter bonden og landbruket i stand til å produsere mer mat, samtidig som vi reduserer belastningen på klima og miljø. For å være helt tydelig på det, skal vi lykkes, så må vi ha forutsigbarhet, vi må ha støtte, også ikke minst fra industrien, handelen og politikerne som her i salen i dag. Landbruket trenger rammevilkår som støtter opp om det grønne skiftet, og som gjør oss i stand til å utnytte de knappe 3% som det går an å dyrke mat på her i landet. For samfunnet og for de politiske partiene så handler det om å sørge for vår matsikkerhet og beredskap. For industrien handler det om teknologiutvikling, og for dagligvarekjedene så handler det om å selge den maten som vi produserer. For bonden så handler det om idealet, som vår kilde til inspirasjon, nemlig å overlate gården i bedre stand til neste generasjon. Og jeg tror vi kan tåle krav og forventninger som åpenbart gir oss mer å bære. Men da forutsetter det at det følger verktøy og virkemidler med, som gir oss muligheten til å fortsette å skape et bærekraftig næringsliv, og ikke minst et godt bondeliv. Takk for oppmerksomheten.